I dag skal vi ha seksårsklubben i skogen. Men det jeg har tenkt at vi skal lage kjepphester. Men! Jeg spiser meg! Maur vil smake sitron. Maur? Ja. Har du spist maur? Skal vi opp i seksårsklubben igjen når vi ferdig med pinnene? Vi må prøve å komme oss opp i klubben uten at noen av de andre ser oss. Så vi må rett og slett prøve å smugle de opp i seksårsklubben. Vet dere hva det betyr? Å smugle. Sni. Og lure seg med. Ja. At ingen ser oss. Jeg lurer på om vi må sende opp en spion. Ok. Det er klart, det er klart. Nå går vi. Forsiktig. Vi deler på å ligge med hodet på hverandre, ikke sant? Det er kult å se opp i himmelen. Jeg syns. Alle mennesker tror jeg syns det. Men mennesker er ikke så takknemlige for at Gud lagde jordkloden. Oi, dere!